President, jeg hører hva de to foregående har tenkt å følge opp litt her, for jeg har jo sett noe av det gjennom noen landsmøter på vårparten her, og ikke minst det siste til landets største parti, som også nå signaliserer at den da vil være med å reversere. Og det har kjørt lange prosesser nå i kommunene, med til dels gode prosesser. Hvordan ser statsråden når det kommer da så ulike signal fra en del parti på hva kan det her stoppe? Det er gode prosesser nå, der det har blitt lagt ned veldig mye arbeidstid fra de kommunene for å da få til det her, nettopp fordi at ønsket om å få til en ny kommune, og ikke minst også på Fosen, men også mange andre plasser i landet, ikke minst i Sogn og Fjordane, som har hatt veldig mange gode prosesser. Så at jeg er jo dypt uenig i at det ikke har vært gode prosesser i det fylket, og fylkesmannen har jo sin oppgave også med å lede her, men vil ikke noe reverseringsforslag fra en del politiske partier være med å forhindre i siste innspurt på en skikkelig god avslutning på prosessen som har vært så langt? Statsråd Jan Tore Sanner. President, jeg tror jeg skal svare på det spørsmålet ved å sitere Sandøy-ordfører Oddvar Myklebust fra Arbeiderpartiet. Etter Arbeiderpartiets landsmøte så sa han følgende til Aftenposten, sitat: «Jeg mener Arbeiderpartiledelsen ikke vet hva de snakker om. Jeg tror ikke de aner hvor mye arbeid som legges ned i en kommunesammenslåing. Hadde de visst det, så hadde de ikke foreslått reversering.» President, det er en ordfører som har gjort en god jobb i å være med på å bygge en ny, sterk kommune rundt Ålesund. Og når man skal bygge en ny kommune, så involverer ikke det bare lokalpolitikerne. Det involverer også alle de ansatte i kommunene. Derfor mener jeg at det er vår oppgave nå som nasjonale politikere å legge til rette for, bygge opp om og backe de mange lokalpolitikere fra alle partier som har gjort en god jobb i å bygge nye, sterke kommuner for fremtiden.